et av de siste fem vintrene, og omtrent da frøset meg skvett for da var på hendene, så tenkte jeg at det var, kanskje var mulig å gjøre noe med det. Så jeg gikk til innkjøp av moffa til å ha på styret. Sånn ser moffene ut. De er utstyrt med en glidelås til å lukke, og det er borrelås som skal gjøre at de skal sitte godt og stramt rundt styret, så en slipper gjennomstrømning av kald luft. Det er veldig fint å sykle om vinteren også, bare en klær seg godt og ikke tar for lange ture. Jeg er fornøyd med moffene og varm på hendene.